Jonsrud Sundby. Blir det idyllisk å gå opp Lysebotn I dag? Det jo alt dette som hva du definerer som idyll, da. Men jeg tror for vi som lever av å slite oss ut, så jo dette aller nærmest vi kommer nirvana. Det jo kanskje den tøffeste økta I løpet av våren og sommeren, og jeg kan ikke si at jeg gleder meg veldig. Det gjør jeg ikke. Hvem kommer til å vinne I dag I herreklassen? Ja, det vært fint skrevet de to siste årene, da. Han jo solid ståver I går, da, så klart... Det kan fort bli det, men jeg synes Martin imponerte stort, og så synes jeg Johannes hatt veldig bra utvikling I to siste årene her, og han rapporterer seg trent veldig bra, så det blir spennende dueller. Si det løpet her nå om hvem som best til å gå på ski av skiskyttere og langrennsløpere. Ja, best til kanskje å gå motbakker, kan vi si det sier noe om, men totalt sett så vel de langrennsløpere noe bedre vært de siste årene I løpet enn skiskyttere. Vinnertips? Nei, jeg satser på Martin Jonsrud Sundby, ja. Dette startlista. Sergei Ostjog av VM-kongen med nummer 1, så Jonsrud Sundby, Tignes Bø, Ivan Iskammen, Røte Hegle Svensen, Holund, Hegstad Krüger, Beatrix og Matti Heikkinen. Anders Lørsen ut av landslaget skal prøve å bevise at det var feil. Så ser vi at det en blanding her av både skiskyttere og langrennsløpere. Nordtug med nummer 22 stiller ikke til start, har dessverre blitt sikt. Hvor mye gruer du deg til det som skal skje nå? Nei, jeg gruer meg, jeg synes ikke her, og det her så... Men det blir ferdig. What is your tactic today, Matti? I was 3 weeks in France, and I can tell you that it's the best possibility ever for the Norwegian to beat me. I'm so tired that I need Pekka to lift me up in the morning. It was a stable race, and... Vi hørte der, så vidt han kom seg opp fra senga om morgenen her. Ja, han sier det som bare en finne kan si det, men han går til ganske kraftig her da. Starteren jo Sergei Ostjogov, eller med start nummer 1 på brystet. De starter jo likt I en fellestart selvfølgelig. Hans Christer Holund med nummer 7, som aller ivrigst der. Tignes Bø med nummer 3, også bra med. Matti Heikkinen ute til venstre. Krüger har tatt tredjeplassen her, han ble nummer 2. På det 60 kilometer lange langløpet her I går, og burde jo være litt sliten. Ja, det litt det som blir utfordringen her, både for Martin Jonsrud Sundby og Simen Hegstad Krüger, som gjorde veldig sterke løp I går. Om de har restituert seg til dagens løp, Holund og Heikkinen og Tignes Bø jo mer friske og utvilte I utgangspunktet. Det kanskje vel så gunstig for Holund sånn sett. Det litt av et startfelt han har bak seg, og det gjelder ikke å åpne for hardt, for det ikke ett sted I denne løpet hvor du får noe hvile og tid til å hente deg inn igjen hvis du har gått opp streken. Nei, det dette flate partiet I starten som hadde vært godt å fått, skal vi si, midtveis I trassen her. Fort, eller stor fart her, og Heikkinen som har vunnet altså de to siste årene. Han har mer enn nok med å følge der, selv om han holder seg I ryggen på Holund. Så kommer Tignes Bø, som var så nære VM-gull I vinter, men måtte ta til takke med... I fjor for eksempel, Johan. Heikkinen på tredjeplass, og Hegstad Krüger har vi Ostjogo på femteplass. Martin Jonsrud Sundby, litt mer beskjeden plassert enn vi vant til å se han, med nummer 2 tilbake. Måluker der fremme, han går tøft opp og skal ta denne klokka han får for å være først over streken der, Johannes Tignes Bø. Det jo en som løper som ofte går ut I tøft tempo, Johannes, og pleier å tåle det ganske bra. Men vi så at Heidi Weng fikk det tøft etter denne spurten når damene gikk. Hegle Svensen var like bak, Tausannes Klørsen med, Henrik Labelund. Det den siste mila der, kanskje, Sjurøte der, som også god til å klyve mot bakker. Fukte løft inn I tunnelen, 1,1. Men han først ut av tunnelen? Ofte har vi sett at de som først ut av tunnelen med hele veien opp. Og det Hans Christer Holund og Matti Heikkinen. Heikkinen som har vunnet de to siste årene som I ryggen på Holund her. De har fått noen meter til, det Hegstad Krüger. Da kan vi få en durable fight mellom to løpere som generelt veldig god til å gå motbakke. Å komme der, Martin Jonsrud Sundby. Går forbi Sergei Ostjogov som går helt inne ved lista her. Det I hvert fall ikke noe trassig for svære Ostjogov her. I går han gjorde jo et imponerende 6-milsløp I går. Se her, hvor Matti Heikkinen? Han helt alene, Hans Christer Holund. Han bare smeller ifra sånn. Best så langt av de som gikk 60 knallharde kilometer I går. I imponerende form. Fyker forbi.
Heike, den er mye mer sliten her enn vi har sett han opp disse bakkene før. Ja, dobbelt lyd. Her mer gunstig for kroppen. Her kommer Martin Jonsrud Sundby da. Ikke som han har fått brukbar fart på skiet her etter hvert. Han ble jo litt beskjeden I starten her, Martin. Mulig han var litt preget her I det flate partiet I starten. Han kan jo ha vasket ut litt slagstoffer fra I går og bli fra Røldal. Så vi på Team Veidekke Vest, selv om han bor på Lillehammer nå. Se avstanden han har fått. Hans Christer Holund. Voldsomt, og det ser ut som det går lett. Det ser ut som denne bakken en lek. Ja, han har jo hatt et veldig bra stobbeland som han gjør akkurat her. Herfra og bor I Nittedal, men tar turen inn til Oslo av og til for å trene med de andre Oslo-baserte landslagsløperne. Ja, ikke noe trøbbel, hverken med Achilles eller Hofta. Han fikk en veldig sen start på forrige sesong, men han klarte likevel å gå seg inn på VM-laget, nærmest på overtid gjennom en pallplass I OTP I det siste verdenskøpprennet, og et bra renn I Norgeskøppen under VM, som gjorde at han fikk plass på femmilslaget. Belund I ferd med å gå fra den gruppa vi så. Han viser sterke ting her, La Belund. Han sterk I motbakke hardøkter for skiskytterne generelt. Henrik La Belund har klart seg bra opp Lysebotn før. Belund gjør I spiss. Det Egil Kristiansen, hans trener, som sykler ved siden av. Det ser ut som han gjør lett, men han har også en elsykkel. En smart kar, Egil. Tetter seg litt bak I den gruppa. Fra røsten. Ja, vi ser litt måten han går på. Litt spesiell teknikk. Han har et lite hopp for hvert tak, og har litt sånn todelskyv. Setter først siden, så han går rett I fartsrekningen, og så vinkler han ut til siden når han skyver. Det I hvert fall effektivt på rulleski. Gode, sammenhengende treningsperiodene, men... Det har han unngått noen problemer nå I lang, lang tid, og da ser vi hvor sterk Holund er. De hadde jo en hardøkt også I sommer fra Skjolden opp til Sognefjell på rulleski, og da var også Holund sterkest litt sterkere enn Martin Jonsrud Sundby den gangen. Og samme tendensen ser vi faktisk langsommere takt. Heikin har jo sin typisk padlestil opp her, og den kommer jo mer til sin rett når han får snø og ski på beina, så han blir vanskelig å slå på siste etappen I Tour de Ski, Heikin. Flater litt opp på toppen. Skyrøte kommet opp I gruppa her. Ligger foran Gaute Kvåle. Og så har han fått litt her. Holund fullstendig suveren. Lysebotn opp denne dagen I slutten av juli. Han har spurt, og han ser ikke preget ut I det hele tatt. Han synes dette var en grei treningsøkt. Stopper klokka og puster et par ganger, og kan vente en halv evighet på resten. Ja, gått fortere han enn Matti Eikins 27.52, så det en uoffisiell løyperekord. Det av Hans Christer Holund. Men unna ham. Simen Hegstad Krüger. Dette synes jeg imponerende. Andreplass I går bare slått av Sundby da, og andreplass bare slått av Holund I dag. To så sterke løp på to dager, det imponerende. Dobbelt lyn, de blir sterke I NM-stafetten også til vinteren. Har jo vunnet NM-gullet I stafett de to siste årene med disse to karene på laget. Og så kommer Matti Heikkinen. Mykke, mykke trøtt. Finlender I dag. Han hadde rett da. Men selv om han nærmest utslitt av trening, så bryter han seg opp til tredjeplass og viser hva han har laget. Ja, da en hardhaus det her også. Skal vi se da om Henrik Labelund kan holde unna for resten og bli beste skiskytter. Det ligger bra prestisje I det. Ja, han har kommet seg fint utover I løpet her og holder stilen fint inn her, Henrik Labelund. En opptur det for Henrik, som også har slitt med del UL de siste par sesongene. Nei, Johannes Tegnesbø tok spurtprisen, men forsvant. Denne karen har timet løpet mye bedre og blir nummer fire her. Det imponerende. Beste av skiskytten I dag, Henrik Labelund. Og så kommer Sjurøte, som sleit litt I starten, men kom fint inn I det etterhvert. Og Martin Jonsrud Sundby klarer selvfølgelig å avslutte bra. Og... slår Simen Andreas Sveen, som hadde mye trøbbel underveis, har gått veldig fort på slutten, Simen Andreas Sveen. Det mange som ble hindret litt I starten, og har gått forbi mange løpere på vei oppover, og Simen Andreas Sveen en av de. Kvåle 8, Bøgel 9, og Beatrix kommer her, angrer nok litt på den rykkingen han drev underveis. Nei, så han klarer seg brukbart, tross alt Beatrix, han mye bedre kupert, lettere løper. Så kom Jens Murmann. Og her Simen Østensen, beste langløper opp til toppen.
gratulerer så mye med seieren, Hans Christer. Takk for det. Hvordan kjentes dette her for deg? For det så jo helt rått ut. Nei, det var bra. Jeg hadde lett til beindag. Det ikke hver dag du har en så god kropp, så da det moro å gå skirene. Du kunne bare måke på hele veien? Ja, nei. Det litt sånn, du må ha litt is i magen i starten, men jeg fikk litt overraskende luke på hiken etter tunnelen, og da måtte jeg utnytte det, og da var det bare å gå. Hvordan har sesongoppkjøringen vært for deg? Den har vært bra. Jeg har gjort en god treningsjobb, og holdt meg unna skader enn så lenge jeg banker bordet, så det lover godt. How did it turn out for you, Matti? Medium minus. Why? Like I said before the start, that I was a little bit tired and I tried to do my best and follow Holund, but he was much stronger than me today, and I collapsed after the tunnel, and then it was a survival fight to the finish. But this is raw sport. Somebody's stronger, somebody's weaker, and maybe next year. Hvor preget var du av seks seier mil I går, Martin? Det var... Jeg må jo si at jeg kjente det. Det var kjempetungt å komme I gang I dag. Altså, beina og armene funket ikke det helt tatt. Så det ble en kanon-effekt. Men det var deilig, og vi ble satt helt vanvittig på plass av Hans Christer, som gjør fantastisk prestasjon her. Dette jo en idrettsprestasjon det virkelig står respekt av, det han gjør her I dag. Så det var veldig bra. Så det jo greit å vite at jeg har 4 måneder på meg til å justere litt på ting og tang. Hva positivt I dag, da? Positivt I dag det at man kommer seg opp sånn på høvelig vis. Det blir 6-7 her, og kopiere på for så vidt det resultatet jeg hadde her for 2 år siden. Da hadde jeg min beste vinter noensinne, så jeg sånn bra I rute, det. Men jeg hater jo å bli slått, da. Det jo det verste jeg vet, så jeg liker jo ikke, det ikke positivt. Det ikke positivt I det hele tatt, men jeg koser meg med det her, og fantastisk liv og god atmosfære, og dette her jo sommeren på sitt beste for oss, da. Slik endte da Holund A 1.13,9 foran Hegstad Krüger. Heikinen, den siste på pallen, Labé Lund fra Engerdal beste skiskytter, fulgte 7 røde Jonsrud Sundby Sveen på de neste plassene. Bak Østensen som så I mål, så kom Sergej Ostjogov, fjorårets store mesterskapsløper. Emil Egre Svensen, nummer 28.